absolutt et element av alvor i dette. Men du, Helgesen, du er på Facebook, er du ikke det? Ja, så vidt, ja. Ja, det er jo mange meninger om Facebook. Noen mener at det er stort sett unyttige ting som foregår der, at det er en tidstyv. Og... Ja, jeg mener ikke det. Men at det tar mye tid hvis du først skal være veldig aktiv der, det er jeg helt sikker på. Men nå har vi et eksempel på en veldig fornuftig og positiv bruk av Facebook. Og det handler om dere, våre gjester her og nå. Cecilie Hansen, velkommen til oss. Og Vegard Karlsen. Ja, stemmer. Velkommen. Og Ida Kristine Dilling, velkommen til deg også. Og dette begynte med, egentlig med deg, Cecilie, som stadig var på farten inn til Oslo sentrum. Og der gikk du kanskje av på Jernbanetorget, området der nede, og møtte noen av de som holder til der. Det gjør inntrykk på deg. Hvordan kom du i kontakt med de narkomane der nede? Begynte med Vegard, faktisk. Vegard pleier å sitte på brua på Oslo City, galleriet der. Og sønnen min var veldig interessert i å gi ham penger. Han sparte pengene sine for å gi til Vegard. Og vi kom mer og mer i prat. Og både Vegard og andre som vi kom i prat med etter hvert fortalte seg at de grua seg til vinteren. Fordi det var så innmari kaldt, og det var dårlig med klær. Og det var altså den spede begynnelsen. Mm. Du er venninne med Ida Kristine, og dere startet altså en Facebook-side, en Facebook-gruppe, som heter Hjelp oss å hjelpe. Mm. Og hva var hensikten med det, egentlig? Det var jo å samle inn klær for å gi til narkomane og de som faktisk bor ute nå i vinter. Allerede nå så er det veldig, veldig kaldt, og vi har allerede delt ut jakke og pent, og Vegard har jo... Ja, Vegard sitter der, vet du. Fin, med ny, fin jakke, Vegard. Jeg fikk den i går. Ja, du fikk den av Cecilie. Ja. Din gode venn. Min veldig gode venn. Men Vegard, dette med klær til deg og dine, hvor viktig er det? Veldig viktig. Mange av oss som har bare det vi står og går. Sitter på en papplate? Ja, ikke det engang. Mange ganger bare litt på stein. Ja. Rett på bakken. På betong, ja. Men du, de fleste går jo bare forbi dere, Vegard. Ja. Ikke sant? Noen gir kanskje en femmer eller en tier, ikke sant? Eller så... Det er så mye drittmeldinger, vet du. Så, ja, man ser en annen vei. Skaff deg en jobb, og... Det går jo ikke det, vet du, når det er narkoman. Så. Nei. Så har du behov for friskmelding, som jeg kaller det. Ganske ofte. Og det betyr at du må ta stoffer for å klare deg? Ja. Og du har holdt på med dette siden du var ganske liten, eller? 12. 12 år gammel. Hvor gammel er du nå? Jeg er 7-3. Ja. Det blir jo nå, det. Men Ida Kristine, du var lett å be og satt i gang med dette sammen med Cecilie. Ja. Hvordan fungerer denne innsamlingen av klær? Egentlig. Det går kjempebra. Nå er det jo folk i hele Norge som vil gi. Og vi hadde jo først og fremst tenkt at det skulle være Østfold og Oslo og Akershus, sånn at vi hadde mulighet til å hente det da. Men nå er det folk som samler seg mellom også, så skal få det kjørt nedover. Mm. Og alle disse klærne hoper seg opp imot deg for deg? Du gjør det. Det står stablet opp over vindueskarmen. Du er hjemme hos deg, du må kikke til, vi kan se på det. Her er stua, og dette har vi fått inn i løpet av en ukes tid. Det begynner å bli ganske fullt, men vi har plass til mye mer. Hele skidress med bukse. Den var brukt hele én gang. Så den har vi i halden å hente. Dunjakke, eller hanser. Den er jo god og varm, da. Får du plass? Ja, for å bygge høyden. Den var kjempefin. Den var... Stilig. Nå nesten at selv, vet du. Ja. Noen andre som kortet føler seg veldig fine, tror jeg. Ja, der kommer sjåførene våre, sa. Hei.
Nå skal vi til Lindeberg, til en dame, og hente noen jakker. Hei, det er Cecilie og Ida. Vi skal hente noen klær. Takk. Det er noen herrejakker, og så er det resten dame. Om damejakker er det vi har fått inn minst av, faktisk. Tusen hjertelig takk. Så får dere følge med videre på siden. Takk skal du ha. Ha det bra. Men hvordan er kvaliteten på klærne dere får? Overraskende bra. Ja, det er, knallbra, altså. Ja. Det er så... Og det er rent og... Det er rent og pent og helt. Ja, så en kjempekul lomme. Så bra. Ja, det er så fin jakke. Men dette er helt vanlige folk som har bare fått det med seg via Facebook, og tar kontakt med dere, og dere reiser rundt. Men det må jo ta mye tid, da. Det tar en del tid, men nå, altså, dette har hatt en smitteeffekt uten like. Fordi nå er rundt omkring, både på, i Ålesund og på Sørlandet. Ja, både Ålesund og Sørlandet, og ja, rundt i hele landet, så samler folk seg, og samler alt på ett sted for å da kunne enten sende det eller kjøre det ned til oss. Og de har også begynt å dele ut i sine områder der det trengs. Ja, for det er jo en ganske svær sånn praktisk organisering av dette i dag. Hvordan fikser dere det? Nei, vi... Stole på gode hjelpere? Ja. Vi trenger litt ekstra hjelp, tror jeg. Ja, det, kanskje du kan trå til etter hvert, og dele til det. Dine kompiser og... Ja, det jeg synes, hvis jeg får lov å si det, at jeg snakket med mange i går. Det var behov. Men så lurte jeg hvor de kunne få tak i. Og så... Men det hadde gått sånn og bare sagt at jeg møtes det klokka der og da i dag. Kan ikke du ta over og si? Jeg skal ned i Kippegata nå etter sendingen her, og så har jeg en stor IKEA-bag med klær og noen tepper. Så bra. Ja. Men dere ønsker også kanskje et litt mer formalisert samarbeid med kommunen, eller noen som kan, som har tid og kan type distribusjon? Vi håper jo å få til det. For nå har dette her blitt så stort at... Vi vet jo ikke helt hvordan vi skal styre alt sammen. Det blir telefoner dagen lang. Men Vegard, hva trenger du mest? Altså, du har, så vidt jeg vet, tak over hodet. Stort sett. Jeg bor hos kjæresten min. Ja. Der har dere ikke strøm riktig nok? Nei, det har vi ikke. Og det er veldig kaldt. Ja. Holdt jeg å banne på TV-en, men nei. Men du sitter ute foran Oslo City? Det er galleriet Oslo Essenbrua. Ja. Det er din faste plass? Ja, jeg sitter 12 år. Ja, hvis det kommer andre og søker seg der, da? Nei, jeg eier jo ikke brua. Men... Vi har et sånt system hvor... Det går litt på omgang. Den som er mest syk, for å kalle det sånn, den får sitte der. Hvis jeg er frisk, så... Beklager. Så vi blir så kjøla, vet du. Så gir jeg plassen til han som er sikre med. Hvordan tenker du nå på vinteren som kommer da? Det kommer til å bli mange kalde timer der nede. Ja, jeg er vant til det. Du er vant til det? Ja, immun. Det er ikke. Det er fryktelig kaldt. Veldig kaldt. Mange sliter. Blir det i hvert fall noen... varme klær, noen varme, noe varmt lagt i beina. Takket være dere. Og folk kan jo gå inn på denne Facebook-siden, Hjelp oss å hjelpe. Vi har lagt ut siden på skjermen og under denne praten. Tusen takk. Takk til dere alle tre. Da sier jeg til. Ja. Jeg må ikke si at den planen er veldig bra. Så kan vi gjøre det. Du kan få bli å høre på den hvis du har...